Velkommen til vår del 2 av presentasjonen om dialogisk undervisning. Og i dag skal vi snakke litt mer om prinsipper for dialogisk og flerstemmig undervisning. Forrige gang har vi sett gjennom modeller som beskriver hva som skjer. Nå skal vi se på prinsipper for hvordan dialogisk undervisning bør helst foregå. Så den første artikkelen vi skal presentere er Robin Alexander sin om de prinsippene han fastsetter for god dialogisk undervisning fra 2006. Og han definerer først at dialogisk undervisning er ikke bare en sak om å snakke og lytte til hverandre, men at det dreier seg om å kommunisere skikkelig for å forstå og bygge på hverandre sine meninger og synspunkter. Altså en virkelig interaksjon. Og for at dette skal skje, definerer han fem prinsipper som må respekteres. Det første er at dette skal være en kollektiv handling der alle får lov til å delta. Det andre er at det skal være gjensidig. Deltakerne skal lytte og svare til hverandre, dele sine ideer og virkelig prøve å høre på de andre sine synspunkter. Det tredje er at det skal være veldig støttende. Altså, deltakerne skal være egentlig frie til å fremme de ideene som de har skjer, uten å føle at dette er egentlig vanskelig eller problematisk. Det fjerde er at det skal være kumulativt. En skal prøve å bygge på hverandre sine bidrag og meninger. Og det femte er at det skal være meningsfullt. Selv om diskusjonen foregår fritt, så skal egentlig læreren ha i mente et slags mål med diskusjonen. Den andre som fremmer prinsipper for dialogisk undervisning er Martin Nustrand og andre fra 2006, og han mener at for at dette skal skje, så må det stilles autentiske spørsmål, altså spørsmål som ikke er lukkede, og som krever egentlig en hel tankeprosess. Det andre er at en skal svare og bygge på elevene sine svar og argumenter, integrere dem. Det har vi noe til felles med Robin Alexander sine prinsipper. Og det tredje er at en skal gi rom og tid for spørsmål og diskusjon. Og der vektlegger han tid. Elevene må nemlig ha tid til å kunne tenke seg om og elaborere sine tanker. Den tredje artikkelen jeg vil fremme er Mercer og Littleton fra 2007, sine prinsipper for dialogisk undervisning og utforskende samtaler. Her gjentar de prinsipper som å gi tid og rom for spørsmål og meninger, det at læreren skal delta og støte opp. Det tredje er at læreren skal bygge på elevene sine bidrag, eller bygge videre på elevene sine bidrag. Og det fjerde er at det skal være en slags balanse mellom improvisasjon og tiltenkt mål og retning for diskusjon. Noe som jeg tror tilsvarer egentlig situasjonen i de fleste klasserommene. Det andre punktet er at dialogen i gruppesamtaler kan være egentlig mye prat og liten effekt. Det kan skje mye uten at det er egentlig mye som skjer. Elevene må egentlig lære seg å ha konstruktive samtaler. Det nytter ikke bare å snakke for å snakke. En må ha noe som fremmer virkelig dype tanker. Eller prøve i hvert fall på det. Så gruppesamtalene skal egentlig være ikke bare enveis kommunikasjon, men toveis kommunikasjon. Der det er en kumulativ dialog som bygger på hverandres tanker og meninger. Og de skal også være eksplorerende. De skal gi grunnlag for å fremme nye tanker og meninger. Dette er blitt formalisert av Edwards Groves et al. I 2014 med det som kalles dialogiske bevegelser, eller Dialogic Talk Moves. Og der kan dere lese egentlig en slags ny måte å presentere de samme argumentene som er blitt fremmet av andre på
på et syntetisk måte her. Det er også prøvd å lage tabeller som skisserer i praksis både mål og eksempler for hvordan en egentlig respekterer disse prinsippene. Det er et australsk lag som har lagt dette. Der ser vi punkter knyttet til å vente eller gi rom for at hver enkelte skal delta i diskusjon. Revoicing, som er egentlig en ny måte å gjenformulere det en annen har sagt, eller tenke sammen, bygge på hverandre sine meninger, gjenformulere, eller formulere igjen, og egentlig tenke seg om. Det får dere lese i fred og ro. Jeg trenger ikke gå inn i detalj på dette, men det er ganske lett å forstå utifra tabellen her, som kan også i tillegg brukes i klasserommet.